Ja, hallo. Mitt navn er selvfølgelig Hans Breidal, og jeg tenkte at jeg skulle ha en liten sånn YouTube-oppdatering. Jeg synes at jeg at seerne mine har på en måte dabba litt ut i den siste tida, og jeg synes nå at ettersom jeg lager så mye effort i disse videoene, at vi burde få litt mer sånn tommel opp, sånn voting og subscribers, men det er enda ikke noen som har subscriber til meg av det. Jeg synes nå er veldig dumt. Jeg tenkte at en liten oppdatering kanskje motiverer det til å fortsette å støtte meg da, så. Ja, det var hørtes ut som det var helt grei musikk, men jeg har ikke råd til sånn mikrofon, så det er litt vanskelig for meg å snakke hvis ja, skal man si. Ja, ok, dette ser jo ganske greit ut. Don't get that rocket speed fall below zero in the air. Speed up and fuel, ok. Ja, for problemet er at jeg ikke har råd til sånn der fancy mikrofon, sånn at jeg kan høre meg bedre, men jeg tenker at jeg har en innebygd mikrofon inni, hva heter det, inni PC-en min, altså. Så skjønte ikke jeg hva som helst hadde, men det fikk jo litt penger, da. Du ser Destroyer. Det var litt ut av min prisklasse, skal vi se. Den, ja. Bering. Stage 1 fuel, stage 2 fuel. Hva er det for? Nei, det ser jo ut som det skal ha råd til den. Åja, kanskje, ja, sånn, ja. Ja, men da bare fortsetter vi. Gjør vi ikke det? Jo, det gjør vi. Kom og se. 10 meter. Men nå ser jeg at det er den fuelen som den stoppet opp, da. Ja, ja, ja. Men det var ikke så lett det, dette spillet. Jeg tenker at ingenting er for oss Hans Breidal, eller? Ja, ja. Det skal mye til for å stoppe meg, for å si det på den måten. Ja, da kom jeg med sånn 250 meter, men det stoppet liksom før jeg fikk tatt den diamanten. Bare 250, ja. Merker meg på at hvis jeg fortsetter dette tempoet her, så kommer det til å vare noe stund. Når jeg kan se på klokken, så begynner det å bli ganske sent, så jeg vet ikke om ja, det stopper opp. Jeg hadde jo elsket å ta det helikopteret, men jeg får jo veldig bare pøse på, ikke sant? Men det er det jeg vil at jeg skal gjøre, det er å pøse på. Spiret, ja. Jeg fikk jaget deg. Det var en sånn diamant der, men jeg fikk ikke tak igjen. Jeg synes det er litt sånn dumt det at det ikke frustrerer, nei. Nå er det fuel. Fuel er bensin på engelsk, hvis jeg ikke har skjønt det. Ja, det engelsk er jo ganske lett, nei, lett. Det språk, tullige fete. Ganske vanskelig språk, hvis du spør meg. Jeg synes at jeg har ganske god forståelse av det. Jeg synes nå alle lærerne mine også. Var det ikke noe mer av den rettene? Men hvis jeg skal være helt ærlig med det, altså. Samt det, så virker det som at det spillet ikke var så veldig gøy. Men faste leveler, det hadde vært ikke noe. Ja, nei, men jeg har ikke råd til det der, ikke. Jeg tror rett og slett at jeg må bare satse på å få dette skipet her så høyt opp som mulig. Bare håpe at jeg treffer noe på veien som kan gi meg en bonus eller noe. Det var jo å jogge med en sånn greie. Jeg fikk et hjul, så det ut som. Det var jo fantastisk, jeg. Ja, bomma jeg litt, jeg fulgte ikke helt med. Det var sånn grønn, ja. Takk for å jage med sånn helikopter også. Ja, nå skal vi se at denne speider ikke fikk noe penger.
Det er mye som går der oppe, ja. 1145, det er en ny personlig rekord. Men fuel, ja. Den færreste, jeg tror egentlig at det er den, og den har jeg. Ja, men jeg tror jeg skal kjøpe den. Getire? Nei, jeg tror jeg... Speed er våpen, nei, jeg vet ikke om. En boost. Jeg tror jeg kjøper den. Jeg kan ikke kjøpe noe av de greiene der. Jeg kjøper meg som boost, og så enda en boost. Kjøper meg to booster, se på dette her nå. Nå skal vi få fart. Ja, nå fikk jeg jage meg fart i takene her. Og luka min vei, litt noen annen vei da, vet du. Kødde ikke med meg. Da er det du som får betale for det på den måten. Det gikk litt feil der, men jeg traff noen av de helikopterne, og det synes jeg ikke er så ille. Tanke på at det er første gang jeg spiller dette spillet. 621 mer. Se om jeg fikk noen penger. Ja. Nå fikk vi jaggu meg litt penger ut av dette her. Men boosten er egentlig ganske fantastisk. Awarded. Å, dette er sånne achievements, ja. Så, hvorfor kunne ikke noen sa det til meg før? Better acceleration plus additional fuel tank. Kjøper det. Da sier vi one, two and three, blast off. Se på dette her. Snakker vi om det Freidal-stilet. Se på dette her. Snakker vi bad boy fra Kristiansand. Nei, ikke jeg på Kristiansand da, men... Jeg har vært der en par ganger, ja. Det blir som at jeg er fra Oslo, selv om jeg egentlig ikke bor fra Oslo, men... Nå er jeg egentlig ikke jeg så veldig lyst til å si hvor jeg bor, men jeg hører kanskje på dialekten min at... Fra Nord-Norge, for å si det på den måten. Ikke noe at det er galt i Nord-Norge, nei. Jeg er veldig glad i Nord-Norge, men... Jeg må nå innrømme at det er litt større tilhørighet der hvor jeg hører hjemme, for å si det på den måten. Kjøpte en masse sånne fuel tanks. Jeg skulle kanskje kjøpt en boosten svarte. Hva skal jeg råd til den, vet du? Hva synd. Den andre feiler gikk opp. Skal vi se. Dette gjør ikke det opp. Helikopter på vei. Nei, det bryr de. Hva er de der diamantene? Der er de. De vil da. Jeg tykker den jobber med den boosten også. Dette er jo kjempebra. Se på alle disse penger jeg får til dette. 2000 mer. Of course, det er det vi ikke har nå. Førkant 3000 meter. Dette her blir penger. Masse penger ut av dette her. Jeg har stoppet nok, ja. Vi nådde 4000 mer. Førkant dette her var helt sinnssykt. Jeg beklager hvis jeg sa at dette spillet ikke var bra i stedet for nå. Dette begynner å fatte min smak for å si det på den måten. Steriene, jeg vil ha booster. Jeg vil ha sånne hinsides booster. Nei, det var litt ut av min prisklasse, ja. Da sier vi klar og ferdig, og Andreas Breidahl i vei. Det kan hende at det er å lule litt på det, men jeg har ikke sånn dobbelt personlighet. Det er bare at jeg liker liksom at folk skal huske navnet mitt, og hvis folk skal huske navnet mitt, må jo det vite hva jeg heter på forhånd. Da synes jeg at det er veldig viktig at jeg nevner navnet mitt, sånn at jeg ikke glemmer det. Jeg vet at YouTube går til min også helt annet Freidahl, men man kan jo aldri være for sikker. Sånn tanker i bakken, det er jo populært fordi de tanker i bakken hele tiden. Det blir liksom sånn, ja, nå vil ikke jeg sammenligne med genialiteten som er rundt tanker bak, men jeg skjønner på en måte hva jeg vil frem til, og det er popularitet rundt denne showbusinessen som jeg holder på med, da trenger du en litt sånn imotehold, men nå må det jo gå helt feil ut av det jeg ville ha, men det er samme det. Nå må vi 6000 mer, så fikk jeg jogge meg litt mer grafolin også. Nesten 7000 mer. Tenk på det. Det er jagget meg høyt, det. Lille penger ut av dette her, ja. Se på alle disse kinesene, 19.000 kroner. Vet du meg hva? Da kjøper jeg denne fuel-greia som koster de penger.
og så kjøper den der starting boosten der, og så sparer du resten til fuelen, ikke sant? Se på dette her, dette er en superbombe må det være. Se på dette. Ingen kødde med meg nå, for du kommer ut av min vei, det vet ikke hva som er, og det vet ikke hva jeg kan foreta meg, liksom. Se, helikopteren står ikke, jeg har sjans i havet. Kanskje litt dumt å få mange på en gang, men etterpå klok skal det alltid 20 i 20, som man sier på godt norsk. Se på dette her. Se på dette. 2000 meter allerede. Nå begynner jeg å tomme på gasolin, da. Nei. Alle de gasoline der. Traff jeg nå, jagge meg. Du ser at jeg begynner å forbedre meg i forhold til hvordan jeg var på den første gangen. Man sier at orketten min har blitt litt bedre, men jeg vil ikke skylle på det, jeg vil si at jeg har blitt bedre, i den forstand at jeg kan faktisk, ja. Det er jeg synes kanskje jeg skulle tjene å spandere litt på meg, det der, ja, kjøp den full ut. Og så kjører vi på toppen, ja. Se på denne stegen her, ja. Det er kanskje ikke bensin, men jeg skjønte hvordan du står ned på alle duper, da. Se på det, de sier diamanten ned på alle taket. Her er det helikopteret i særklasse. Helikopteret i særklasse, at ingen har tenkt på det før. Det har vært en serie som jeg hadde sett på. Noen som kaller Co ikke lager flere serier, så må jeg si at liksom TV-tittingen mi har liksom dabba litt ned, og tror det er lær, men du kan faktisk gå litt lei av å se den samme sesongen om igjen og om igjen, og det er også genialt på helt sin egen måte, men du går liksom litt lei av det, og mot de voksne var så genialt, jeg skjønner ikke hvor de ikke gjør som comeback, men Karl den tredje og toppen av favoritten, og kanskje Karl og Co kanskje var det beste, men jeg synes faktisk at Karl den tredje var liksom særlig underholdende på et eget smitt nivå, det var sånn intelligent humor som faktisk er med på å forstå det. Jeg synes liksom at ja, det var genialiteten rundt det showet, det var heftig. Derfor synes jeg det er veldig personlig, nesten personlig angrep på meg, at ikke de skal lage flere av den serien, derfor jeg synes den var så bra.